Support.nmbu.no er en nettportal med viktig informasjon om tjenester som er essensielle for studenter ved NMBU. Her kan man skifte passord for gratis Microsoft Office 365, få Outlook med nettskyv på 25 GB, få hjelp til internettilkobling både på studenthybelet ved Pentagon og tilkobling til skolenettverket Eduram. Som ny student må man lage seg et passord. Dette kan man lage på support.nmbu.no. Her kan du få hjelp til flere tjenester på universitetet, blant annet hvordan du kobler til universitetets Eduram-nettverk. For studenter ved Campus Ås får man studentkort på TF-bygget. Studentkortet kan brukes til å printe ut dokumenter man behøver. Man betaler med kortet, og påfylling utføres på support.nmbu.no. Skolens Eduram-nettverk er et nettverk som gir internett til flere forsknings- og utdanningsinstitusjoner. Har du tilgang til Eduram på dine enheter, så har du tilgang til internett på flere høyskoler og universiteter i Norge og utland. Man har datasaler ved Campus Adamstuen og ved Campus Ås. Her er noen av de følgende ved Campus Ås. Datasalen finnes i TF-bygget, Bioteknologibygningen, Tårnbygningen, Parkgården, Husdyrfag, Sørhellinga, Jordfag, Akropolis.